ikke veldig spennende veien hjem da. Nei, men vi kan prøve å få noen fine bilder av akvadukten. Vi skal sykle langs da. Ja, ja. Nei, jeg tenkte med kamera ombord. Ja, jeg startet akkurat nå. Hva? Ja, hva for ikke? Ja, her. Nå går folk utrolig, så da så du et eksempel på det. Det skal egentlig bare ikke finne folk for å blokkere et kort til vår børste. Hvis det ser det samme om vei også. Plutselig kommer jorden ut her. Nei! Nå har vi i hvert fall sol.
Ok. Ja. Da får du bare gi meg sekken min. På en måte jeg kan ta en bursdags. Ta noe sekken. Skal vi se, kanskje nå? Vi står det kamera i gang enda. Det har jo vært greit å stoppe det.